Tørrfruktsmalmått og melmalmått, også kjent som møll, er vanlige skadedyr som skaper problemer i hvilket som helst hjem året rundt. De kan bli med i tørrvarer fra butikken og tar deretter bolig i skap og skuffer hvor du oppbevarer disse. Oppdager du møll på kjøkkenet, gjelder det å handle raskt, da hunden kort tid etter klekking kan begynne å legge så mange som 200 egg. Det første du må gjøre hvis du oppdager disse, er å prøve å finne kilden og kaste denne matvaren. Andre tørrvarer som står åpent i nærheten bør også kastes eller fryses, sier seniorforsker ved avdeling for skadedyrkontroll i FHI, Bjørn Arne Rukke. Man bør alltid oppbevare tørrvarer i tette beholdere som et forebyggende tiltak, fortsetter han. Har skaden allerede skjedd, er dette det første man skal gjøre etter å ha sjekket og kastet mat fra skuffer og skap. Siden tørrfruktsmalmått er blant våre minst kresende næringsmiddelskadedyr, bør du sjekke både nøtter, tørka frukt og grønt, kornprodukter, sjokolade, kaffe, te, krydder og frøvarer, sier Rukke. Etter å ha gjort dette er det to ting som gjelder for å bli kvitt skadedyrene. En utfordring med denne arten er at når den skal forpuppe seg for å bli et voksent individ, kan den vandre et stykke vekk fra matkilden for å forpuppe seg i små sprekker og åpninger. Derfor må man støvsuge skuffer og skap grundig. På kjøkkenskap med hull i sidene anbefaler Rukke å bruke en spiker til å stikke med for å punktere og ødelegge pupper som kan skjule seg inni. Gjør man disse tiltakene, blir man kvitt dem, og jo fortere man oppdager problemet, jo lettere vil det være å fikse det, avslutter han. FHI advarer mot å bruke insektspray på kjøkkenet, da disse er giftige også for mennesker og kjæledyr.